Hallo dere, god morgen. Skål. Jeg har jo planlagt å møte Maria i dag. Hun har vært med på stream, men hun har ikke vært med på noen videoer enda. Så spurte hun meg om vi ikke skulle stikke og spise på Mona Lisa. Og jeg er ikke vond å be henne når vi skal ut og spise, for å si det slik. Det blir jo koselig. Så jeg innser jo det at jeg kommer til å spise mye ute denne uka her. Jeg spiste ute for to dager siden, og jeg skal spise ute på lørdag i dag. Jeg får legge skyld på at det er desember, at det er derfor. Jeg får ta og sminke meg ferdig, og så får jeg komme meg og gå. Jeg tenkte jeg skulle gå bort dit, siden det ikke er så langt å gå. I dag må man være forsiktig når man går, merker jeg. Holdt på trynet når jeg gikk ut døra. Men da skal jeg tusle mot løten, og så skal jeg få møtte på Maria. Oi, jeg så stjerneskudd. Det er spenstig. Hver gang jeg ser stjerneskudd, så ønsker jeg meg noe. Jeg tror egentlig ikke på det, men... Ok, nå vet jeg hva jeg ønsker meg. Går det bra? Alt er bra. Så koselig. Hei! Jeg har gavet de hjemme. Jeg har gavet de hjemme også. Så får du morgen. Ja, du også. Da har vi kommet til Mona Lisa og satt oss. Og jeg har fått kakeboks med kaker i. Skal vi ta en titt? Sitte på restaurant og bare, eller? Skal vi spise kaker, liksom? Ja. Åh, det lukta sjukt digg, da. Ja. Åh, herregud, tusen takk. Jeg tror ikke det røkker å bli helt stive enda en gang, ja. Nei, det går fint. Så snilt! Jeg stiller meg faktisk Pepsi Max, for jeg er ikke glad i... Eller, jeg er glad i cola, men jeg synes det blir for søtt. Ja, bedre enn Pepsi Max, i hvert fall. Jeg er helt enig, egentlig. Med Lene. Se hva vi har fått på bordet! Er du klar? Jeg er så sulten, jeg. Jeg er skikkelig sulten. Ja, jeg har spist to knekkebrød i dag, så jeg ser frem til det her. Det blir deilig. Nå går alle barna på tur. Så har vi Simon der. Så skal vi gå litt av runde og se hva som skjer. Jeg ble så sigen etter den kyllingen. Så jeg lurer på om han putter noe inn. Det er litt kaldt, så jeg skal ha på meg handsker. Sånn, da har jeg og Maria funnet veien hjem til Simen, og Simen dro til morgenskinn. Det var en grei tur. Jeg har gått 31 000 skritt i dag. Med jobb, da. Ja, med jobben, men allikevel mange skritt. Jeg sto opp 4:30, da, sånn at derfor har jeg gått så mye. Herregud. Men vi har satt oss til rette her i sofaen, så ser vi på noe TV, YouTube og lignende. Jeg tenkte jeg skulle smake på de kakene jeg fikk av Maria. Så nå er jeg spent. Jeg har lyst til å starte med å si at det her er jo barndomsminner, de der riskakene. Hver julaften har jeg omtrent spist det her frem til jeg flyttet for meg selv. Så det her har ikke jeg smakt på mange år. Sånne her er fine. Det lukter... Ja, det lukter riskake. Det lukter røyk nå. Det lukter, det lukter kaffe, sjokolade, noe fett. Delfia-fett. Åja, hva er det? Jeg tror du hadde sagt på videoen om du ikke likte det da. Jo, hadde sagt det. Jeg hadde sagt, å fy faen. Ja, men akkurat som barndommen. Søt. Men jeg liker det mye mer kaldere, så jeg tror jeg skal sette dem kaldt. Jeg liker noe de er sånn ordentlig kaldere. Jeg er helt enig. Men det var god. Jeg er så spennende på brune pinner. De her er mye... De er sånn myke inni, altså. Sånn kokkebrune pinner på en måte. Omtrent, ja, fordi de er... Tjukkere enn vanlige brune pinner, flere av dem. Ja, det var sykt lang, jeg må bedele det. Ja. Det er liksom mer, du vet, cola-kake, der er karamellkake nesten. Oi, den lukter kjempegodt. Så de er crispy, tuppen og myke inni. De skal egentlig være kjempe-crispy, da. Og så regner jeg med at du tåler nøtter, for da hadde du sett oppå der at det er nøtter. Det skal være nøtter på dem, da, ofte. Men jeg synes de var gode. Herlig sukkende nøtter. Jeg likte at den ikke var crispy, ja. Terningkast. Du må gi terningkast. Jeg skal få en... Jeg skal få femmer. Det er ikke så mye som skal til før det blir sekser. Men det skulle vært crispy da du fått sekser av meg. Kanskje litt mer crispy, men jeg likte veldig godt at den var myke. Hvem her? Risbål er det. Ja, jeg synes det var god, ja. Hadde den vært kald, så hadde det vært klar i en sekser. Så kanskje den blir en sekser etterpå. Men det er femmer. Jeg synes jo kakeboksen er dritsøt. Ja. Egentlig er det sånn IKEA-kaker. Er det det? Ja, for jeg lurte på om det ikke var sånn... Se på lukket. Ja, det var... Jeg visste jeg kjente den igjen. Ginger Things. Skal du ha noe? Ja, jeg synes jo de er kjempegode. De er veldig gode. Veldig god ettersmak. Skål. For det skal vi gjøre i morgen. I morgen skal vi ordentlig skåle. Skal vi se hvor mye vlogg det blir i morgen da. Det er det store spørsmålet. Nå driver jeg og Bettina og prøver sånne morsomme ting til stream i morgen. Outfit? Oi! Rudolph the Red Nose Bettina. Du må jo ta på nesa. Hva kjører du til dine venn?
Ja, det er også helt feil. Da må du starte streamen med i morgen. Det hadde vært litt gøy. Snakk om ikke på buss der, ja. Det tråden her var litt ubehagelig. Det skulle vært noe sånn annet. Rudolf Hyne. Og så blinker det sånn politifarver. Altså, hvis du kjører på det der i en halvtime, så skal du få 50 kroner av meg på Vipps. Ok, det ordner vi. Da må vi sette på timer og halvtime. Ja, og da må du ha nese også. Jeg skal gjøre det. Pandaren står under misteltein. Jeg vet sikkert ikke hva det er. Jeg har ikke sett på det. Ja, men hva er det? Julekalender. Vi får ta det i morgen. Dere får følge med på stream. Ja. Maria skal smake på de der greiene som Simon hadde smakstestet. Det er sånn at sjokolade med alkohol inni. Og så skal hun smake på Amarula, Jack Daniels og Guinness. Og som dere ser, se på de dottene med sjokolade der. Guinness, hvis jeg får den opp. Vet du, jeg har aldri smakt Guinness. Men det smaker liksom øl. Jeg skjønner at det er liksom øl. Gleder deg til de andre da. Hva synes du? Jeg synes ikke det var vond. Men så er sjokolade og konsistensen veldig god. Men det er ikke noe jeg hadde spist igjen, liksom, om jeg måtte. Men sånn, treer. Ja, jeg er helt enig. Ja, de er store, ja. Men også den er sjokoladen i seg selv. Liksom. Sjokoladen synes jeg var en billig koksjokolade, egentlig. Det minner meg om sånn der 14-kroners kalender. Ja, sånn der, ja, det er sånn billig. Og lykke til. Mm. Men altså, lykørsjokolade på Ørebris er godt. Er men det her er rart. Det er alt for mye, synes jeg. 2,5-3. Ja. Det er så store, det går liksom ikke om tyggene. Og det der er bare sprit, ja. Ja, men det er alt som er bare sprit, synes jeg. Jeg tror det hadde ikke vært godt å ete i morgen, liksom, når du er litt mindre edru. Å, herregud, det lukter sprit av deg, når du kustet, så bare kommer det med dunsten. Jeg drikker jo ikke sprit i utgangspunktet, så det der synes jeg... Nei, jeg synes det var vondt. Den der for én. Ja, jeg er helt enig. Da har klokken blitt 11:30, og jeg har kjørt Maria hjem. Så nå skal jeg ta med en kveldsmat. Jeg fikk min kjempefin gave fra Maria, som jeg gleder meg til å åpne på julaften. Jeg er alltid spent på gaver. Så det var litt sånn mystery bag-greier-aktig, så det er skikkelig spent. Nå er det, for min del, straks natta. Sett meg ned og redigere video, så får vi ta det som det kommer. Og jeg har fått lurt Simon til å ta en smakstest av kaken med Maria kom med. Jeg er veldig mett, så jeg skal ikke ha så mye da, men jeg kan ta litt. Runde pinner. God den. Smaker pepperkake. Synes du så pepperkake? Men det er godt det. Smaker på en sånn risboll også da. Du har satt dem kaldt egentlig, for det er mye bedre enn det med kalde. Gode. Ok, folkens, så sier jeg bare tusen takk for at dere så på vloggen i dag. Beklager at den blir litt sånn, den blir litt ensformig, litt mye smakstest og litt mye snakking frem og tilbake. Men vi snakkes til en ny vlogg i morgen, dere. Tusen hjertelig takk for at dere så på. Nå er det ikke mange dager igjen til jul, og heller ikke mange dager med vlogmas. Så vi får gjøre det beste ut av det. Ha det godt. Legg inn en kjeks i kommentarfeltet hvis du har sett så langt. Ha det.